Video er et kraftig verktøy i undervisningssammenheng. Og det å kunne utnytte det i egen praksis, det gir utrolige muligheter. Hvordan lager man så egne undervisningsvideoer? Jo, det er ikke så vanskelig. Det finnes mange ulike typer undervisningsvideoer. Man kan filme en forelesning, eller man kan være ute i felten. I denne videoen så skal jeg konsentrere meg litt om hvordan man tar skjermopptak og viser det som skjer på skjermen, i tillegg til at man tar opptak av seg selv eller sin egen stemme. Når vi skal begynne med å lage et skjermopptak, så finnes det mange programmer. Jeg tenkte jeg skulle vise et som er nettbasert. Det heter Screencast-O-Matic. Man kan gå inn på en nettside som heter Screencast-O-Matic for å starte dette programmet. Dette er et Java-program, og man må ha Java installert, så sjekk om nettleseren gir noen meldinger om man må installere en liten plugin eller et lite ekstraprogram for å få dette til å fungere. Men stort sett på alle moderne maskiner så skal dette fungere ganske greit. Når man skal ta skjermopptak, så er man interessert i å vise noe for tilhørerne sine som skjer på skjermen. Måten man gjør dette på er at man gjør klar det man skal vise. I dette tilfellet så har jeg tenkt å vise en nettside. Jeg skal fortelle litt om bildebruken i Wikipedia. Men her kan man vise programmer eller simuleringer eller lysbildefremvisninger eller hva man måtte ønske. Jeg går tilbake til Screencast-O-Matic. Når dere går inn på denne siden her, så vil dere se en side som ser noe slik ut. Kanskje vil dere se hovedsiden som ser slik ut. Men uansett så er det en knapp som heter Start opptak, Start recording. Og det er denne vi skal trykke på for å gjøre vårt lille skjermopptak. Jeg trykker Start recording. Og da ser den laster inn et program. Ofte så må man bekrefte at dette programmet skal kjøres. Dette har jeg gjort før, så jeg fikk ikke denne, men det er ikke uvanlig at det kommer et spørsmål på dette. Det som skjer når programmet åpner, er at dere får en stiplete firkant som dere kan justere størrelsen på litt selv. Og så, hvis dere har webkamera installert, så hender det at det er et bilde av dere selv nederst i hjørnet. Menyen til Screencast-O-Matic er veldig enkel. Vi har en opptaksknapp. Vi har en mikrofonknapp. Vi har en knapp hvor vi kan justere oppløsningen. Og vi har en webkamera-knapp. Når vi skal gjøre et opptak, så kan vi egentlig bare dra denne firkanten rundt det området vi skal forklare nå. Og nå åpner jeg nettsiden som jeg ønsker å vise litt om, og så flytter jeg firkanten slik at den dekker det området jeg skal vise. Jeg tenker at det ikke er interessant å vise bildet av meg i denne instruksjonsvideoen, så da skrur jeg da av kamera på denne måten her. Det gjør jeg bare ved å trykke på denne kameraknappen her nede. Når jeg da har justert vinduet til riktig størrelse, da ser vi at den stipla ramma dekker nå hele nettsiden. Da trykker jeg på record, den røde sirkelen her nede. Jeg trykker på record, og det vil være nå en nedtelling. Og så ser jeg en rød ramme rundt det området, og alt som er innenfor denne røde rammen, det blir da tatt opp. Ok, nå er opptaket i gang, og det jeg sier akkurat nå er jeg ikke interessert i å ha med opptaket, men det kan redigeres bort etterpå. Nå kan jeg vise det jeg skal vise, så nå leker vi at vi begynner opptaket.
Og jeg sier nå velkommen. Vi skal nå se på hvordan media brukes I Wikipedia. Her jeg åpnet den norske Wikipedia-hovedsiden. Helt nederst så ser vi noen søsterprosjekter. Og jeg trykker nå på den som heter Commons. Her har vi et lagringssted for multimedieinnhold. Hvis du interessert I å hente bilder som du fritt kan bruke selv I egen undervisning og dele med andre, så dette et veldig fint sted. Her kan vi søke, og vi kan hente inn medieinnhold etter emne. La meg gå på natur. Og så se om vi kan finne et bilde her. Farger I naturen. Og da ser vi får opp en del bilder. Hvis jeg trykker på et av bildene, så får vi opp en større versjon. Her har vi en Romanesco-koll. Her finner vi noen fantastiske matematiske mønster. Fibonacci-tallene, blant annet. Og da ser vi på lisensen her sånn, så den... Her kan vi ta bildet og kopiere, tilpasse og bruke det ganske fritt. Vi kan lese rettighetene her sånn. Vi må navngi opphavsstedet. Ok, da tenker jeg at skjermopptaket ferdig. Vi trykker på der, done. Der traff jeg done-knappen. Og da skjermopptaket mitt ferdig, og jeg får en forhåndsvisning av opptaket mitt. Jeg kan trykke på play. Og jeg ser musemarkøren min markert, og stemmen min tatt opp. Hvis jeg nå ønsker å lagre denne, så kan jeg publisere direkte på Screencast-O-Matic eller YouTube, men ofte så ønsker vi å lagre den på egen maskin, og da trykker jeg bare Publish to Video File. Og da velger man hva slags videoformat man ønsker. Windows Media, for eksempel. Hva slags størrelse på opptaket man ønsker. Da velger jeg HD, opptak. Og man kan legge til litt informasjon eller undertekster. Og hvis man da ferdig med det, så trykker man på lagre video, og jeg lagrer denne som Wikimedia. Og den legger jeg da på skrivebordet. Og da vil videoen lagres, og jeg kan åpne den I et redigeringsverktøy og gjøre litt enkel redigering, eller hvis jeg vil bare publisere den som den så det også veldig enkelt. Ja, dette var stuntkurs I det å lage et skjermopptak selv. Jeg anbefaler alle å prøve dette. Det er veldig gøy, og det gir utrolige muligheter I undervisningen. Så da ønsker jeg bare lykke til.